Stabekk skoles musikkorps, Smågardistene, tok initiativet til det første blomstertoget i 1956. Blomstertoget er et annerledes 17. mai-tog, der nesten alle som har lyst får lov til å delta. Når flaggheising, barnetog og andre tradisjonelle aktiviteter er gjennomført ved skolene, inviterer Smågardistene store og små til det tradisjonsrike blomstertoget. Smågardistene er ansvarlig for hele arrangementet og skaffer til veie blomster for titusenvis av kroner. Blomstene deles ut til publikum langs ruten. Toget går fra Stabekkbanen klokka 17 via Bekkestua sentrum til Stabekk barneskole. Toget bruker om lag en time på den 2,2 kilometer lange ruten. Hovedtema for toget er selvfølgelig blomster, og et av høydepunktene er årets blomsterprinsesse. Arrangementskomiteen sørger for at alle som kler seg ut og deltar i toget får noen blomster til sitt innslag. De beste innslagene i toget premieres. Det har gjennom årene blitt en tradisjon med blomstertoget. Både deltakere og tilskuere kommer langveisfra. Foreldre til smågardistene arrangerer toget på dugnadsbasis og er avhengig av støtte fra handelsstanden og deltakere. Deltakere i toget er fra foreninger, idrettslag og næringsliv, samt privatpersoner. De som deltar i toget har en positiv og artig opplevelse, og mange føler at de får vist frem sitt tiltak eller forening på en annerledes og morsom måte.
Langs hele ruten står det festkledde mennesker, og de som heldige får med seg en blomst eller to hjem. Hei, hei! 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 Hei, hei!